Ja, hyggelig å se dere. Nå er det 10. klasse som kommer, ikke sant? Ja, det er 10. nå igjen. Men 9. var det visst da. Nei, uansett hvem det er. Jeg synes i hvert fall dere ser ut som det var i 10. klasse, men sånn er det. Det var den første låta vår. Litt rar låt, vil nok mange synes det var. Og det kan vi nok gi dere rett i. Og vi skal spille mange rare låter for dere i dag. Mye rar musikk. Og det kan ha en sammenheng med at vi er 3 rare gamle menn som har kommet hit for å spille for dere i dag. Så hvis dere synes musikken er rar, og at vi er rare, så har dere altså rett. Helt rett. Den første rare mannen skal jeg introdusere for dere nå. Ladies and gentlemen, on drums, give a big hand to Jacek! Jacek lives in a big, great city called Warsaw, and Warsaw is the capital in Poland, right? Did you understand what I said? Yes, that's nice. Da slår jeg over til norsk igjen og introduserer på gitar min damer og herrer, Tellef! Tellef, han kommer fra Oslo, som er hovedstaden i Norge. Visste dere ikke det? Alle begynte å klappe når de hørte at det var hovedstaden i Norge. Hvem er det her i geografi? Jeg skal introdusere meg selv. Jeg kommer fra en frodig, utrolig vakker øy som ligger helt ytterst i havgapet, som heter Nøtterøy. Det visste du. Jeg spiller trombone og heter Dag. Litt i landet måtte stille av vår. Vi skravler litt nå, og så tar vi og spiller litt mer etterpå. Gjør unna skravlinga. Stilarten vår kalles for nu-jazz. Nu-jazz. Det er en ganske ny sjanger, som er en blanding av litt teknomusikk, litt jazzmusikk og litt rockmusikk. Blander du sammen det i en herlig røre, så får du 3 rare menn til å spille det. Da får du nu-jazz. Litt om gitarene din til det. Den ene gitaren der. Men hvis vi skal begynne med den hvite som står bak deg, så er det jo en vanlig el-gitar. Er det forresten noen gitarrister i salen her? Ja, så du ser selvfølgelig hvordan gitar det er. Det er en Telecaster, ja. Veldig bra. Applaus! Er det musikklærer dine? Hvem er det her musikk? Da må Kristin få vite at du svarte riktig, for da går du sikkert opp med karakter i musikk. Så nå nærmer du deg 3. Ok, den andre gitaren til Løft, den som du har rundt halsen. En dag du var skikkelig rar, og kjedet deg litt, tror jeg, så tok du rett og slett av bånda. Du tok hammer og knivtak og dro av bånda, og fylte igjen med fugemasse. Og bånda, det er jo de som skiller tonene, ikke sant? Så, hva nå da? Nå har ikke du noen sånne skille, du får ikke skilt tonene nå da. Jeg vet at den gitaren der låter utrolig kult, og veldig annerledes, synes jeg. Kanskje du skal spille litt for elevene, så de får høre hvordan en båndløs gitar låter. Spiller.